God morgen, alle sammen. Håper du har en fin, liten morgen nå. Nå skal vi prøve å gjøre den enda litt bedre og enda litt enklere. Det er målet med dagens sesjon. Vi skal snakke om smarte rapporter. Det kalles i dag sammensatte rapporter. Vi kommer gjerne med forslag til hva det kan hete etter dagens sesjon. Kanskje dere har noen gode ideer som vi kan ta med oss videre i Infotorg. Infotorg er jo en tjeneste for deg som har lyst til å ha orden i sysakene, ha tilgang på enkel, etterrettelig, oppdatert informasjon, slik at du kan gjøre jobben og ta beslutningene på et best mulig grunnlag. Infotorg består av 70 tjenester og 760 produkter, så det er litt å holde styr på. Og dagens sesjon, den omhandler et forsøk på å gjøre det litt enklere på gjentagende arbeidsprosesser, hvor du må ha tilgang på informasjon flere ganger på omtrent samme vis. Så vi skal nå inn i Infotorgs verden, og du skal få se et lite utdrag av hva hele infotorg.no kan by på. I form av innhold som er satt sammen fra flere registre. Innholdet i offentlige registre og kreditopplysningsbaser tilbys oftest som en rekke forskjellige produkter. Og da må du søke gang på gang etter informasjon på en person, et selskap, på litt forskjellige steder i Infotorg. På infotorg.no så har vi laget det som i dag kalles sammensatte rapporter. Vi tenker at det er smarte rapporter, hvor du får alle de opplysningene du trenger i en bestemt sakstype, en bestemt beslutningsprosess, i en smart rapport. For å få en rask oversikt så kan vi by på to produktark. Et på inkassorapporten, som jeg skal komme tilbake til mot slutten av presentasjonen, og alle de andre enkle, smarte rapportene som du kan få ut i denne tjenesten som vi har kalt smarte rapporter, sammensatte rapporter. Det jeg kommer til å gjøre nå er å gå gjennom de forskjellige søkebildene i Infotorg.no. Det er den ene måten å hente ut disse rapportene på. Da kan du enten lagre rapporten som en PDF. Du kan bruke bare webbildet til å få en rask oversikt, eller du kan skrive ut rapporten og legge den til i et saksdokument som du skal bruke videre. Jeg viser søkebildet nå. All den informasjonen du ser på skjermen, den vil du også kunne integrere direkte i fagsystemet du bruker i saksbehandlingen din hver dag. Om det er et CRM-system, om det er et ERP-system, hva det nå er. Vi har enkle webserviser på alle produktene og tjenestene våre, som du kan integrere veldig enkelt inn i disse fagsystemene. Så la oss begynne med sammensatte rapporter. Øverst i bildet, skjermbildet, så ser du en rute merket 1. Der har du de forskjellige søkealternativene, og de kommer jeg til å gå gjennom nå. I bilde nummer 2 så ser du søkekriteriene du kan legge inn. De som er merket stjerne er obligatoriske. De som ikke er merket med stjerne, de kan du velge om du vil ta med for å spise søket ekstra, eller du kan la være å fylle inn. I produktcontaineren, rute nummer 3, så ser du hvilke smarte rapporter du kan hente ut. På navnesøket så kan du komme til disse sammensatte eller smarte rapportene. Heftelser og eiendeler, multisøk person, og hvis du har tilgang til Infotorg person i Infotorg, så kan du også få ut ligningsrapport, stor, totalrapport person og betalingsanmerkninger. Bruker du fødselsnummer som søkekriterie, og du vet det, så kan du komme til disse sammensatte rapportene. Fast eiendom og borett, det vil si der hvor personen du søker på bor eller har borett. Heftelser og eiendeler, hva personen eier, multisøk person, ligningsrapport,
stor totalrapport person med betalingsanmerkninger. Og da må du også ha info på person. Nå er vi over i bedriftsverden, og vi har flere måter å finne selskaper på. Foretaksnavn er ett. I så fall så har du tilgang til firmaattest på skjerm, Brønnøysundrapporten og heftelser og eiendeler. Bruker du organisasjonsnummeret, så får du selvsagt også firmaattest på skjerm, Brønnøysundrapporten, heftelser og eiendeler på selskapet. Bruker du adresse som søkekriterie på infotorg.no, sammensatte rapporter, så kan du få ut en del andre rapporter. Grunnbok, fast eiendom, hjemmel og heftelser, heftelser og eiendeler. Og i tillegg så kan du velge boligverdirapport på adressen du har søkt på, sånn at du får vite den boligen du har søkt opp på denne adressen. Søker du på matrikkel, så kan du få grunnbok fast eiendom. Du kan få grunnbok fast eiendom utvidet, og du kan få hjemmel og pengeinnflytelser, pengeinnflytelser og eiendeler og boligverdirapport. Registreringsnummer, kjent og omdiskutert særlig nå på siste møtene i form av personlige kjennemerker, som har vært et stadig tilbakevendende tema i media. Vi har også laget to bilrapporter som kan være interessante fordi bilopplysninger, det kan være så mangt. Og vi har fem tjenester som omhandler kjøretøy. Disse har vi samlet i to enkle bilrapporter. Og søker du på registreringsnummer, så vil du få den enkle bilrapporten, og du kan få en utvidet bilrapport. Da får du alle opplysninger på et kjøretøy som du har behov for. Den enkle bilrapporten, der har du brukbilverdi og eventuelle heftelser. I den utvidet bilrapporten så får du alt. Så til inkassorapporten, som er en ganske omfattende rapport. Så dreier det seg om å få en smule informasjon på en person, hva personen eier, hva den har vært, og hvor personen bruker seg. Dette får du ved en todeling. Den sammensatte rapporten gir deg, når du tar ut det første bildet, en oversikt ja-nei om personen eier fast eiendom, ja-nei om personen eier leilighet, ja-nei om det er registrert heftelser i løsøreregisteret, liste på kjøretøy i motorvognregisteret. Hvis du har tillatelse, så får du se hele listen. Liste på båter registrert i småbåterregisteret, liste på roller registrert i enhetsoppgave. Når du har statusen her for personen, vil du gå videre, så kan du velge knapper i skjermbildet. Du vil se flere detaljer om kjøretøyene, om boligen, og du vil gå videre inn i materien der. Inkassorapporten leveres også som integrert tjeneste, og da med videre søk inn i hvert enkelt register når du har fått den første oversikten. Så det er de smarte rapportene på noen få minutter, bare for å få et oversikt. Nå skal jeg gå litt videre, og så skal jeg fortelle litt om hva hver enkelt rapport inneholder. Hjemmel og pengeheftelser, det er en pakkeløsning på de to mest brukte produktene i eiendomsregisteret. Hjemmel og pengeheftelser. I tillegg så inneholder produktet servituttet på eiendommen samt kontaktdata på hjemmelshaverne. Og det er ofte slik at det er flere involvert i eiendommer. Gjerne næringseiendommer, så kan det også være flere selskap som eier denne eiendommen sammen. Grunnbok, fast eiendom, geogrunndataene, hjemmel og heftelser som pengeheftelser, servitutter, leieavtaler og festeavtaler. Fast eiendom og borett er en rapport som viser deg oversikt over fast eiendom og borettsandeler tilhørende én person. Ligningsrapport 2
gir en oversikt over kontaktinformasjon, ligningstall, betalingsanmerkninger og adressehistorikk. Og som jeg nevnte i stad, det å vite hvor en person har bodd, og hvor ofte og til hvilke steder en person har flytta, sier noe om hvordan personen opererer. Og i totalrapportperson så viste vi akkurat det samme som i ligningsrapport, men med tillegg av næringsinteresser, eiendommer og borettsandeler som er registrert som tinglyste hendelser i løsøreregisteret. Så der har vi en ganske god oversikt på én person. Betalingsanmerkninger, der får du en god oversikt over alle betalingsanmerkninger, kontaktinformasjon og så her adressehistorikk. Firmaattest på skjerm gir enkelt og greit firmaattesten som du får den i Brønnøysundregisteret på skjermen. Brønnøysundrapporten er litt det samme som totalrapportperson, men for firmaer og selskaper. Det gir deg en oversikt over alle firmaopplysningene som er registrert i enhetsregisteret på selskapet. Og her inkluderer vi også konsernstruktur hvis dette selskapet inngår i et konsern. I tillegg så får man en oversikt over tinglyste heftelser i løsøreregisteret og utvalgte regnskap og nøkkeltall, en bitte liten regnskapsanalyse. Bilrapport, som er den enkle utgaven, så får man rett og slett en oversikt over hva en bil er verdt hvis man skal legge den ut på salg. Da får man tre priser slik det er i dag. Vi har gjort estimater på prisen basert på over 100 forhandlere som har gitt rapport på hva bilen faktisk ble solgt for. I tillegg så gjør vi en analyse mot tilsvarende bil, hva den er annonsert for på Finn. Og ut ifra dette, beregnet i en algoritme, så får man en ganske nøyaktig pris på om bilen er verdt så mye når den er har lite utstyr. Den er verdt så mye når den har normalt utstyr, og den er verdt så mye når den er skakklasta med utstyr. Du får tre priser basert på utstyrsnivå på bilen, og samtidig så kan du også legge inn et kriterie i tillegg til registreringsnummeret, kilometerstand, slik at om bilen har gått kort eller langt, så vil også det påvirke den estimerte bruktbilverdien. Og så får du selvfølgelig oversikt over hva bilen er registrert med av hendelser i løsøreregisteret hvis det er noen. Når det gjelder bilrapport utvida, så har vi samla alle våre kjøretøytjenester i én rapport. Sånn at du får, hvis du har tillatelse til informasjon fra det sentrale motorvognregisteret, det må du søkes om i hvert enkelt tilfelle hos Statens vegvesen. Men hvis du har tillatelse til å bruke motorvognregisteret, så får du all eierinformasjon på et kjøretøy. Fra Infotog kjøretøy, vår egen kjøretøytjeneste, så får du tekniske data på kjøretøyet. Du får fra bruktbilverdiproduktet vårt estimert bruktbilverdi. Du får fra løsøreregisteret hefte hvis det finnes noen. Og fra OFB bildata, Opplysningsrådet for veitrafikken sin tjeneste, så får du også demografiske opplysninger om bilen. Får en eierhistorikk som er anonymisert, riktignok, men du får vite han 40 år har eid bilen fra da til da. Kvinne 35 år har eid bilen slik og sånn. Dette er innholdet i utvidet bilrapport. Når det gjelder inkassorapporten, så er den utvikla for de som driver med innfordring, men kan selvfølgelig benyttes av alle. Inkassorapporten gir deg en oversikt over hva en person eier av fast eiendom, leiligheter, kjøretøy og båter. Og fra rapporten så er det mulig å hente opp detaljer på eiendommen, leiligheten, heftelser i løsøreregisteret, detaljer på båten, motor og verdi, kjøretøy. Så
med det første raske overblikket, så får du vite omtrent hvordan denne personen har det i livet i forhold til eiendeler, i forhold til hefter, hva det måtte være. Og så kan man gå inn og detaljutsøke på hva som er interessant det. Nå skal jeg vise hva som ligger i en rapport. Dere ser, nå får dere bare et inntrykk av rapporten, men som dere ser, dette er bilrapport utvidet. Det er to sider med mye informasjon om et kjøretøy, om eieren av kjøretøyet og litt av historikken på kjøretøyet. Ganske greit ordnet i forskjellige spalter, avhengig av hva du skal ha av informasjon. Om du skal ha brukerverdi, så er det i en egen spalte. Skal du ha eierinformasjon, så er det i den første spalten, og så videre. Rapporten kan du enten lagre som PDF, eller du kan skrive den ut. Og på samme vis kan du presentere dette sammen med annen informasjon, om du også velger å integrere en sammensatt rapport i fagsystemet ditt, så får du disse opplysningene hver eneste gang du gjør et oppslag på en person eller et selskap. Til slutt så er det noen av disse rapportene som gir gjenpartsbrev. Det vil si at personen du har søkt på vil få et brev, enten elektronisk eller i post, med informasjon om at du har søkt på person, og hva du har spurt om, det vil også personen da få opplysninger om. Det gjelder ligningsrapport stor, fallrapport person og betalingsanmerkninger. Dette utløser gjenpartsbrev til den personen som er søkt på. Dette vil du få varsel om i tjenesten vår, om at du nå går inn i en rapport som vil utløse et gjenpartsbrev, så får du vurdere om det er nødvendig å gå inn der. Og i så fall så vet du at personen måtte blir varslet. Det var veldig kort om smarte rapporter. Igjen, vi vil gjerne ha et fengende, flott, enkelt, tydelig navn på produktet vårt, sammensatte rapporter som det heter i dag. Vi vil gjerne gjøre noe med det. Vi tenker at det er smarte rapporter. Har dere et forslag til et navn, så kom gjerne med det i evalueringen nå etterpå, så skal vi ta det med oss i ideedugnaden vi går inn i nå i juletida. Det var det jeg hadde om smarte rapporter. Er det spørsmål, så tar vi gjerne det nå. Så skal jeg svare etter beste evne.